Denne boka, Olaug Nielsen, Tung tids tale. Det handler om å være mor til en barn, et barn med diagnosen autisme. Hvorfor skrev du denne boka? Det var flere grunner, og jeg kan egentlig greie ut om det spørsmålet i timesvis, men jeg skal prøve å ta en litt kort versjon. Jeg hadde, etter at Daniel ble diagnostisert med autisme, så hadde jeg et voldsomt formidlingsbehov. Det var veldig påtrengende for meg å få lov å fortelle om hvordan vi hadde det, og hvordan han hadde det, og hva som skjedde med han, til alle rundt meg. Men jeg opplevde, og det tror jeg egentlig kommer litt fram i boka også, at det var vanskelig å nå fram til andre med mine fortellinger om Daniel og om oss. Jeg synes at veldig mange av de jeg snakket med trakk seg unna, trakk seg tilbake igjen og ikke orket å høre på det vi fortalte. Og jeg fikk en sånn, jeg hadde en sånn følelse av at det vi hadde måtte være hemmelig. Og det var en veldig tung følelse. Det var en tung ensomhetsfølelse i det. Fordi at vi fikk det jo ikke bedre av, av å prøve å holde det hemmelig hvordan vi hadde det hjemme. Så det var det ene. Men samtidig så synes jeg jo at det var et personvernsspørsmål å skulle skrive, og ikke bare å skulle skrive om han, men også å fortelle om han til andre, for hva har andre rett til å vite? I hva grad skulle jeg skåne han fra fortellingen om seg selv? Men etter hvert som tida skrev fram, og jeg begynte å oppdage hvor vanskelig det var å få hjelp i en situasjon som vår, så ble den trangen til å fortelle enda mer påtrengende. Det var to politiske saker i Bergen kommune som jeg har særlig engasjert meg i. Og det ene er kampen for å få lov å beholde Tveiterås skole. Og den kampen har egentlig pågått helt siden 2014. Og Tveiterås skole, det er? Det er en spesialskole. Det er den eneste rene spesialskolen i Bergen. Og i den kampen så opplevde vi, ikke bare jeg, altså, men flere foreldre opplevde at det var vanskelig å få politikerne som skulle ta de beslutningene. Det var vanskelig å få politikerne til å forstå omfanget og alvorlighetsgraden av utfordringer som barna på den skolen faktisk har. Og når vi fortalte om det, så ble ikke det forstått som argument for å få lov å beholde skolen. Det ble derimot forstått som at vi tagg politikerne om trøst og omsorg. At vi ofte ble møtt med, ja, vi skjønner at dere har det tøft. Sant? Altså, og det var jo ikke det vi ville høre. Vi ville høre, vi skjønner at det trengs en skole som tveiter oss for å legge best mulig til rette for deres barn. Men for å få både politikere og opinion til å skjønne det, så hadde det jo det beste jo vært å stille opp med ungene i media. Men det var det heller ingen som ville. Nettopp på grunn av det her med personvern, og at det er vondt og sårt å utlevere sine barns mest såre og svake sider. Og i tillegg så har Bergen kommune i 20 år, og dette er flere i salen som vet mer om enn meg, men i 20 år så har det vært en lang boligkø for psykisk utviklingshemmet. Og den boligkøen for voksne med psykisk utviklingshemming, den forplanter seg til barn og unge som trenger avlastningsplass. Fordi de voksne som ikke får bolig, de blir gående og tar stor plass i avlastningsinstitusjonene. Det var en stygg måte å si det på, men jeg tror dere forstår hva jeg mener. Så det er fremdeles i dag 100 voksne i kø for å få bolig, og jeg har fått vite at det er 117 barn i kø for å få avlastningsplass. Og jeg skriver jo akkurat om en sånn situasjon i boka, om min familie som blir gående og venter på å få hjelp og få avlastning. Og det er jo en helt konkret politisk problemstilling i kommunen vår. Men der også, ikke sant? Altså, for hvorfor trenger noen avlastning? Det er sårt å trenge avlastning. Det er sårt å ta imot avlastning. Det er en tung beslutning.
Og en føler skam og skyld selv, og andre kan påføre skam og skyld. Og det jo ikke nødvendigvis utenfor. Det kan være andre som har barn med utfordringer, og som selv ikke ville valgt en sånn løsning, eller som selv ikke trenger en sånn løsning. Dette ble et veldig langt svar. Men poenget var at, altså hovedpoenget er at jeg følte jeg måtte skrive. Jeg følte at noen måtte fortelle dine sider av historien. Og at det var ikke for å utlevere, det var for å fortelle. Sånne som oss trenger hjelp. Vi kan ikke bli gående i månedsvis og vente og vente og vente. Vi kan ikke bli gående og føle at vår historie er for skamfull til at andre skal ta del i den. Så det var en sånn der... Ja, i dine sammenhengen så kan jeg jo si at det var et kall da. Sant? Det høres, ja. Det er litt for pompøst altså. Vi blir flau av å si det. Vi pleier å snakke sånn her. Ja, ok. Ja. Ja. Mm. Dette selvbiografiske, det legger du jo ikke noe skjul på. Nei. Det er du som er moren til Daniel. Mm. Og boka er jo dedisert til Daniel. Ja. Og det er jo... Ja, det er en utilslørt selvbiografi da. Mm. Litt sånn som Knausgård, ikke sant? Han forteller jo sin fortelling. Ja. Og noe av det som gjør at jeg blir så beveget av det du skriver, er jo råheten i teksten da. Du legger jo ingenting imellom. Nei. Og så vet jeg da at det er sant. Mm. Mange kunne jo dikte ihop mye rart. Mm. Men dette er selvopplevd, det er erfart, og det er gitt videre langt på vei, tenker jeg, som en type rop da. Og det er det som gir det styrke, mm, som tekst, at det, ja, også er biografisk. Ja, takk, og det er jeg enig i. Og det var viktig. Altså, jeg tenkte jo også, altså for den her, med den politiske begrunnelsen som jeg hadde for å skrive boka, mm, så var jo også det selvbiografiske elementet veldig viktig. For det hadde jo ikke hatt den samme gjennomslagskraften, nei, som fiksjon. Ja, så jeg er helt enig i det. Altså. Jeg tenker også at det var nødvendig at det hadde nærhet til virkeligheten. Men for meg var det også viktig at boka skulle ha skjønnlitterære kvaliteter. Og det er, for du er jo forfatter. Ja, og det var jo... Ja, og det var, du skriver jo. Ja, det var yrket mitt, og lenge så fikk jeg jo ikke til noe som helst. Jeg hadde jo det eneste som var i livet mitt, var jo å være omsorgsperson. Så det var jo også en grunn til at det var viktig for meg at jeg skulle få til yrket mitt. At det var også en motivasjon for meg. At jeg måtte få det til å være bra. Og så dessuten så er det jo... det var jo litt sånn at jeg skrev mye i sinne. Jeg satt mye, og jeg pleier jo å illustrere det med å gjøre sånn. Og det var litt sånn altså. Men mye av det måtte jeg jo stryke, sant? Fordi at det var jo ikke... Det heter jo vanligvis altså, touch-metoden. Ja. Men det var slagemetoden. Ja, det var... Eller sånn slags katteklore-metode, kanskje. Ja, nei, men det var viktig å forme det sånn at det skulle være mest mulig lett å møte for en leser, da. Altså, og stoffet er jo tungt, så jeg tror ikke det er lett å lese sånn sett. Men at jeg skulle forme det på en sånn måte at det gikk an å forstå det på en lett måte og ta det til seg på en lett måte. Det er ikke en fagbok. Det er ikke en sånn typisk personlig berättelse. Det er jo formet. Det er jo gjort noe. Det er jo gjort litterære valg da. Det er det. Ja. Men det som slo meg da jeg leste boka di, og særlig i begynnelsen, hvor du liksom kjemper både med erkjennelsen av at han er en autist, mm, og dette formidlingsbehovet ditt, da, som du jo snakker om, det er en stor ensomhet. Da. Mm. Ja. At du må ha kjent deg veldig alene med dette her. Mm. Ja, det gjorde jeg. Ja. Jeg gjorde det, altså. Ja. Og i det der at en må jo komme skikkelig innenfor før en møter de andre familiene som har det på samme måte og blir kjent med deg. Men selv da, når en kommer inn i et sånn type miljø, så kan en fortsette å kjenne på den ensomheten fordi at den gruppa er utenfor.
at vi som gruppe, vi familjene som har det sånn, vi er for oss. Og så er det andre, den store majoriteten, de er liksom utilgjengelige. Ja, og du så. Opplevde da at de som tilhører den store majoriteten, de synes det er vanskelig å snakke om dette her. De trekker seg unna. Ja. Hva ja. Tror du det kommer av? Nei, jeg tenker jo, altså, når jeg tenker tilbake på hvordan jeg selv fremstod og må ha fremstått, så var jeg nok ganske intens. Så det er sikkert ikke så lett å ta imot en sånn dame som er vill i blikket og bare vil prate om hvor vanskelig hun har det. Sant? Altså, det er jo... og det er jo, altså vi har vel alle opplevd å ha venner eller familiemedlemmer i krise som er vanskelig å ha med å gjøre. Og det har vært viktig for meg å formidle i boka at jeg tror ikke Olaug, sier jeg nå, ikke jeg. Jeg tror ikke Olaug var så lett å ha med å gjøre heller. Men så er det også sånn at den her... det å ha så alvorlige utfordringer med et barn, det er jo et tabu. Det er et tabu. Fordi at veldig mange tror jeg tenker at det å ha et barn med psykisk utviklingshemming eller en type funksjonshemming, at det er ikke, at det blir ofte fremstilt som noe fint og som noe greit og som noe, noe hyggelig og berikende. Og den her fortellingen om at barn kan være utagerende, selvskadende og skrike hele natta, det er ikke en del av den fortellingen. Det er ikke en del av den fortellingen. Det er en veldig vanskelig fortelling. Det er en vanskelig fortelling å fortelle, og det er en vanskelig fortelling å ta imot. For det er vanskelig å, for den som forteller å klare å fortelle det uten å snakke stygt om barnet sitt. Og det er vanskelig for den som tar imot å ta imot det uten å si noe stygt om barnet, ikke sant? Det er ikke lett. Han er jo ganske slem. Han er ikke slem. Men han oppfører seg jo veldig som et slemt barn når han, når han vil bite deg, for eksempel, og han slår og han bråker. Ja, og... ja. Men... men han er ikke slem, han har autisme. Det er jo, det, sant? Jo, men altså, når jeg sier slem, så er jo det anførselstegn, fordi vi møter jo dette med moralske kategorier. Ja, det er jo nettopp det, ikke sant? For det er jo de vi har, vanligvis, når vi bruker, som vi bruker. Ja, og det er vanskelig å... altså, jeg bruker jo selv, hvis jeg skal enkelt forklare vår situasjon, så sier jeg for eksempel et vanskelig barn, et vilt barn, sant? Altså, en... for å, og det er jo for å si noe av omfanget av utfordringene. Men jeg vet jo, og det er jo en erkjennelse som kommer gradvis, jeg vet jo at det er diagnosen som gjør det. Og jeg vet jo at måten å løse det på, altså løse det, gjøre det best mulig i alle fall, det er å få til en tilrettelegging som fungerer. For den sier jo at det er ikke barnet som er funksjonshemmet, det er samfunnet som er funksjonshindrende. Og det er noe for så vidt noe jeg har kjempet mye med, for jeg tenker jo at i tilfeller som Daniel, så kan ikke samfunnet ikke være funksjonshindrende. Altså, en kan ikke ha... spesialskoler til alle barn fordi noen trenger spesialskole. Det er litt sånne ting. En kan ikke slutte å ha å la folk gå fritt over Torgallmenningen, fordi at da kan ikke min Daniel gå der, for det orker han ikke, det tåler han ikke. Sant? Altså, for en rullestol kan en tilrettelegge for overalt. En kan ikke det for personer med så alvorlig autisme. Du forteller jo om da du i barnehagen for foreldrene på et foreldremøte sier at han er autist. Hvordan reagerte foreldrene på det? Ja, altså den situasjonen som jeg beskriver, det er jo da et foreldremøte der jeg har en liten baby og har ikke tenkt å si noe som helst, har bare tenkt å sitte i en krok og ikke blande meg inn i noe og la noen andre få være medlem av FAU og bare jeg er trygg, jeg har baby.
Men så det da noen på det møtet som begynner å spørre hvorfor det en støttepedagog på gruppa. Og så tar det litt tid før, ja, nå må jeg begynne å snakke om Oleg da, det greit selv om, ja. At, så begynner Oleg å skjønne at okay, det handler om oss, det handler om oss, hva gjør vi nå? Og så bestemmer Oleg da seg for å si, nei, det oss, det vårt barn. Hun støttepedagogen er for vårt barn, han har autisme. Og så blir jo da foreldregruppa urolig, og noen blir forfæret. Og sier, det har ikke vi fått vite. Og blir redd, sant? Og så prøver barnehagepersonalet å dekke over og glatte over og redde situasjonen. Da. Og så sier, ja, nei, men dere har informert, alt på stell, alt i orden. Men så fortsetter da de foreldrene å være redde da, og reagere. Så det jo en situasjon som jeg har beskrevet akkurat så klaustrofobisk og skremmende som jeg synes det var den gangen vi opplevde det. Og altså, det beste rådet en får da fra fagfolk er jo å selv liksom, ta grep og kontroll og informere selv og stille seg opp foran barnehagegruppen og informere selv. Men det ikke noen må. Det ikke noen har plikt til. Ja, nei, men ja, en fæl situasjon var det jo, ja. Det sitter jo mange her, tror jeg, som har erfaring enten fra egen familiesituasjon eller fra yrket som de har, med barn som har særlige utfordringer. Og det som felles for de som opplever dette her tett på, og det jo først og fremst foreldrene, det at de må slåss for barna sine. Mm. Og du jo en løvinne da, som slåss for denne ungen din. Mm. Ja. Og du fremstiller jo hjelpeapparatet som, ja, det jo ikke noe smigrende bilde du for så vidt gir av systemet. Og du slutter jo hele boka med et sånt offentlig skriv liksom, av verste sort, har den sagt. Ja. Vedtak om nødvendige helse- og omsorgstjenester. Vi viser til søknad om omsorgslønn datert, mottatt ved forvaltningsenhet, og viser til møte og tidligere vedtak. Altså, det jo null empati her for det som du står i. Ja. Og så jo slutten, det ikke innvilget omsorgslønn, jamfør lov om helse- og omsorgstjenester, paragraf 3, ledd 6. Mm. Hvordan har det vært å ha med dette vesenet å gjøre? Jeg synes at det har vært fælt. Jeg synes det har vært veldig, veldig krevende, rett og slett. For først, så og det nevnte jeg vel kanskje i sted, men det kan man gjerne gjenta det, at det å komme dit, at en skjønner at en er nødt til å be om hjelp til omsorgen for sitt eget barn, det en lang vei, og det en veldig vanskelig vei. Det ekstremt tøft å ta beslutningen om å søke om avlastning, som det vi har. Og det mange, jeg har mange sterke og vonde minner fra både beslutningen og de første møtene med institusjonen, og ikke minst første gangen Daniel forstod at vi hadde tenkt å la han være igjen der. Ja, det er rett og slett fryktelig vondt, og det slutter ikke å være vondt, selv om en etter hvert vender seg til det og skjønner nødvendigheten av det og skjønner at det går bra, så slutter det ikke å være vondt. En har som forelder måtte ta et vanskelig og smertefullt valg. Og så det jo det da at men vi har jo likevel rettigheter. Vi har rettigheter. Og det å søke om hjelp, det jo med visshet i at vi har lov til å be om den hjelpen, og vi har rett til å få den hjelpen. Og når en da får, ja, en ting som jeg gjerne vil nevne, jo at i alle brev, uansett om du får innvilget hjelp eller ikke, så står det, foreldre har selv omsorgsplikt for sine barn, uansett sykdom eller funksjonshemming.
Og det også jo, det ikke det du, det ikke det, ikke det du trenger å høre Nei. Når du har kommet dit at du må gi fra deg deler av omsorgen for ditt eget barn. Det virkelig ikke det du trenger å høre. Men så det jo også det der at det ikke hjelp å få. Og de her som forvalter den hjelpen, det jo klart at de jo lei av å måtte si nei, selv om de egentlig kunne tenke seg å si ja. Sant? Altså, jeg vil jo tro at det utvikler seg ganske dårlige kulturer rundt altså når den skal jobbe med å fordele alt for små ressurser. Det ikke sikkert at det det beste grunnlaget for å utvikle en god empati i møte med sårbare familier. Men det å kjenne seg avvist av systemet synes jeg har vært veldig tungt. Og så det også det, altså sånn som jeg beskriver i boka, jeg beskriver jo en utrolig sliten dame. Og i den slitenheten så ligger det jo også masse sinne og sårhet. Og det ligger også, det også veldig mye vanskeligere å kjempe med et sånt utgangspunkt. Når du ligger nede og mest av alt i verden trenger hjelp, men blir møtt av en avvisning, så det ikke da du... En ikke klar til å ta kampen. Men i mitt tilfelle så utviklet det jo seg da, heldigvis for å si, at sinnet mitt ble jo et våpen mot. Altså, jeg har jo både grått og kjeftet og lært meg å skrive fullstendig iskalde mailer. Og jeg tror jeg skal være glad for at jeg ikke har fått noen av disse mailene selv når jeg var på mitt svakeste, for da tror jeg jeg hadde blitt redd. Så, men ja, altså at utifra en sånn hjelpeløs situasjon, så har det jo vokst fram noe annet da, noe sterkt og noe solid. Men samtidig så skulle jeg ønske at jeg hadde sleppt å bli den rasende hurpa som jeg ofte synes at jeg da. For jeg har satt og sett meg selv utenfra i møter med for eksempel med kommunepolitikere som skulle diskutere for eksempel Tveiterås-saken. Og så har vi foreldre da fått lov å være med og holde et innlegg. Men når vi ferdige med vårt innlegg, så får vi bare lov å høre på. Da får ikke vi lov å si noe. Og så når jeg da hører politikerne si ting som jeg vet feil, så har jeg satt der på benken bak og bare... Altså virkelig, jeg har ikke klart å styre meg, sant? Fordi at jeg har hatt et sånt voldsomt sinne og ja. Som jeg tror det handler mye om den manglende forståelsen, den manglende empatien og alle avvisningene som rett og slett ikke har vært til å holde ut. Ja. En del av dette møtet med dette vesenet, helsevesenet, det handler jo om diagnoser. Ja. Kampen for eller mot diagnosen. Mm. Og hvis jeg forstår det rett, så var det sånn at for å motta et visst hjelpetilbud, så måtte man ha diagnosen psykisk utviklingshemmet, altså PU. Mm. Men det sleit med å akseptere at Daniel skulle få den etiketten. Mm. Hvorfor var det så vanskelig? Altså... Da må jeg bare først si at ja, det var jo sånn vi fikk det presentert, og det er sånn jeg presenterer det i boka. Men som jeg også skriver i boka, så er det jo det beskrevne hjelpebehovet som skal utløse hjelp, det ikke egentlig diagnosen. Men så kan en jo skjønne at kommunen synes det enkelt og greit å ha de boksene sine, så de kan plassere hver person etter diagnose i stedet for å vurdere hver enkelt individuelt. Men ja, spørsmålet hvorfor det var vanskelig å ta imot diagnosen psykisk utviklingshemming, og det var fordi vi opplevde et annet forløp enn mange andre. Daniel utviklet seg normalt frem til han var 3 år, og begynte på den tid å miste ferdigheter. Og den her tilbakegangen, den her regresjonen, den gjorde at vi lenge kjempet veldig imot alvorlighetsgraden i altså å akseptere alvorlighetsgraden i hans utfordringer.
vi følte at det å ta imot diagnosen psykisk utviklingshemming ville være den siste spikeren i kista, da hadde vi gitt opp. Da trodde ikke vi lenger at han skulle komme tilbake igjen. Og, for det var jo det vi trodde, at han skulle komme tilbake igjen. Vi så jo for oss at han satt som en innestengt liten gutt inni en kropp som ikke lenger en kropp som forrådde han, da, en hjerne og en kropp som forrådde han. Så vi hadde jo en sånn vill tro på at vi skulle klare å hale han ut, ikke sant? Så han skulle bli normal igjen. Han skulle bli det lille geniet som vi hadde møtt når han begynte å lære seg å snakke. Så det var jo det som var grunnen til at det var vanskelig å akseptere psykisk utviklingshemming som diagnose. Men i tillegg så kan en jo si det, altså når det gjelder autismediagnosen, for jeg regner jo med at mange vet at autisme er jo et spekter. Det er jo fra, autisme skal betegne alt fra høyt fungerende personer med det som tidligere ble kalt for Asperger, og til de veldig tunge tilfellene der det ikke er noe verbalspråk, og der det er veldig lite kontakt og kommunikasjon med omverdenen. Og dette, i og med at en har bestemt at autismediagnosen skal være så vid, så skulle det ikke være nødvendig med psykisk utviklingshemming som tilleggsdiagnose. Men nå, sånn som jeg føler det nå, og sånn som jeg kjenner det nå, så er det bare en teknisk detalj som jeg ikke bryr meg så mye om. Men jeg synes at det var en... det å bruke det i boka som et slags dramaturgisk grep, det synes jeg var vellykket, for å si det sånn. Ja. Og dessuten så var det viktig for meg. Det var også viktig for meg den gangen. Ja. Så, men så er det jo det også at diagnosene på en måte skjuler individet. Det synes jeg jo at det gjør. Og særlig når en skal ha, når en skal leve et sånt liv der hjelpeapparatet er tungt med hele livet fra vogge til grav, sånn som det blir i hans tilfelle, så er det jo, jeg tenker jo at det særlig da er det jo viktig å ha et tydelig blikk for hver enkelt individ. At det er ikke diagnosene som skal styre alt, det er altså personen. Hvem er Daniel? Han er jo mer enn autisme og psykisk utviklingshemming og subklinisk epileptisk aktivitet og ADHD og alle de andre som diagnosene som er da ramsa opp i boka. Ja. Men det er vel sånn at den behandlingen du får er jo da bestemt av den diagnosen du har fått, da. Altså så når du har satt en diagnose på et menneske, så har du også et løp som indikerer at sånn skal vi håndtere vedkommende. Og du skriver jo her om en autismebehandling som han, som du tenker, dette må Daniel oppleve som veldig krenkende. Kan du si litt om hva for en type behandling det var? Ja, altså jeg tror nok at de aller fleste barn med autisme og sikkert en god del andre diagnoser, det første behandlingen som en får, eller terapi da, som en får tilbud om, det er en sånn slags form for atferdsterapi. Som er i ekstrem form veldig omdiskutert, men i altså, ja, det går jo ut på da at en skal prøve å øve inn ferdigheter gjennom å bruke belønning. En type dressur? Ja, en type dressur. Og sånn har jeg ofte opplevd det. Jeg har syntes at det har vært veldig vanskelig å jobbe på den måten. Altså at en øver inn både ord, en kan øve inn språk på den måten, en kan øve inn rutiner, en kan øve inn forståelse. En kan øve inn at ungene for eksempel lærer seg å vaske hendene, sant? Gjennom å love en belønning etter at ungen har gjort det han skal. Og jeg beskriver vel i boka at Olaug holder en liten tomat ved siden av, altså for å trene på øyekontakt. For det er et trekk ved autisme at det er vanskelig med øyekontakt. Holde en tomat ved siden av øynene sånn. Og så må da Daniel se på øynene, og så bort på tomaten, og så tilbake igjen på øynene før han kan få tomaten. Og så beskriver det hvordan han er både sint og mørk i blikket når han liksom gjennomfører den rutinen for å få den tomaten. Og at det er egentlig
krenkande for begge to, sant? Altså å gjennomføre en sånn type trening. Opplever du det som en type dehumanisering? Ja. Ja. Men samtidig så er det jo, altså, og akkurat det med øyekontakt er også omdiskutert fordi at mange, mange personer med autisme som selv kan gjøre greie for seg, de sier jo at de synes det direkte vondt med øyekontakt. Så hvorfor i all verden skal vi trene på akkurat det? Sant? Altså det er også et element I det. Men den treningen som Daniel nå får på skolen, den er jo delvis, det er jo delvis sånne ting han gjør da. Han må sette en kloss opp på en annen kloss, og så får han en liten bit av en saltstang, ikke sant? Altså, det er jo så. Det er jo det er mye det en driver med. Og så må han jo tenke at, ja, ja, men da, altså, målet vårt er jo at han skal kunne lære seg å kommunisere. Men det der, altså, jeg tenker jo I alle fall at det må være en balanse. Vi kan ikke presse når protestene for store. Vi nødt til å, vi også må se individet, ikke sant? Altså vi må se, hva klarer han, hva han I stand til, hva vil han, hva viktig for han. Så, men det var viktig for meg å ta det med I boka, for at jeg synes jo at det der jo, det også jo en sånn stor indre kamp å forholde seg til hva normalitet, hvor mye skal vi kreve av han, det, altså skal vi kreve av han at han blir mest mulig lik oss, eller skal vi strekke oss langt for å tilrettelegge for at han skal ha det best mulig? Og så finner han vel etter hvert en slags middelvei eller en måte å gjøre det på som føles grei for alle involverte. Men det der å kjøre hardt på for at ungen skal bli frisk, da, sant? At ungen skal bli normal, Det kan I seg selv føles krenkende. Sant? Det føles ikke nødvendigvis rett. Så, ja. Men det var egentlig fint at du trakk fram akkurat det, for det der, den der scenen med cherrytomaten, den synes jeg selv ganske sterk, for å være helt ærlig. Ja. Du har et utsagn som slik. De må ikke sige, en blir mer glad I de barna som andeis. For da girer jeg opp et hakk og blir krakilsk. Hvorfor det så provoserende å få høre det, at en blir mer glad I de barna som andeis? Ja, jeg skal svare på det. Men jeg fikk jo, jeg skal bare, det ikke helt riktig igjen, Gitt. Så jeg skal bare lese den lille teksten. Jeg kan ikke tale vår sak. Jeg blir hektisk når jeg taler saka. Altid like glad for å bli spurt. Altid like redd for ikke å komme I mål. For ikke selv å komme til. Men det mye som fint. Mange lykkelige øyeblikk. Mange lykkelige øyneblinker. Før tilhøreren bit av fortellingen om alt det andre med å si det for meg. De må ikke nå å si, en blir jo mer glad I de barna som annerledes. For da girer jeg opp et hakk og blir krakilsk, som om jeg lyg, selv om alt jeg sier sant. Så akkurat I den teksten, så handler det jo om at hvis jeg ikke selv får lov å komme dit, sant? Altså hvis jeg ikke selv får lov å komme I mål med å komme frem til det fine, så blir alt ødelagt. Sant? Altså for da det jo som om den andre forteller meg at ja, men du synes, altså, du må jo synes det fint. Du må vel synes det fint, altså at den føler seg dømt da, I at den andre skal påpeke at det fint. Men gjennom boka så blir det gjennomgående, ikke sant? Altså det der med at en blir mer glad I de barna som annerledes. At Olaug ofte får høre det fra andre. At det på en måte for andre å si, slutt, ikke snakk mer om det vanskelige. Du jo glad I han. Så det nok derfor at Olaug reagerer sånn på det. Men så det jo også det at Olaug begynner å lure på om hun glad I barnet sitt. Og I en plass så siterer jeg Tor Jonsson og skriver «Jeg åtte ikke kjærleik». Kjenner dere det diktet av Tor Jonsson? Jeg åtte ikke kjærleik. Nei, vi kan ikke heile uten at. Men det I hvert fall, det et dikt, jeg åtte ikke kjærleik, der han faktisk
filosofera runt om man har kärleksevne i det hele tatt. Så når jeg citerar det diktet, så er det jo faktisk fordi at Olegu boka faktisk lurer på om hun har kjærlighetsevne i det hele tatt. Så det blir jo, det er jo gjennomgående nettopp på den måten, for det er dobbelt. Fordi på den ene siden så er det så provoserende å høre det fra andre, fordi andre skal definere forholdet til Daniel for Oleg. Og på den andre siden så er det det at Oleg faktisk begynner å lure på om det er mulig, og om hun er i stand til å elske et barn som er så vanskelig. Så jeg tenker det er dobbelt. Og i det at ja, jeg tror det er sant at den blir mer glad i de barna som er annerledes. Det er jo en ganske, men det er jo helt forferdelig at jeg sier det, for jeg har tre barn, jeg har to barn som ikke er annerledes. Og kanskje er det rettere å si at en får en kraftigere relasjon til de barna som er annerledes, fordi en må jobbe mer med dem. En har mer med dem å gjøre. En kjemper mer for dem, en kjemper mer med dem. Og om en ikke blir mer glad i dem, så kanskje det er sånn at en har enormt masse sterkere følelser rundt et barn som er annerledes enn rundt sine andre barn. Da. Men det er jo forholdsvis allmenn ting da, med folk som har barn, at du kan tjene på stor ambivalens. Fra at de er helt fantastiske og gullklump, ikke sant? Og så holder de deg våken om natten. Ja. Ikke bare en natt, men natt etter natt. Og du blir jo, du kan jo bli psykotisk, altså, og ikke få sove. Fullstendig vill. Men det går jo som regel over, ja. Ikke sant? Ja. Mm. Men altså, i de tilfellene så er jo dette en tilstand som du lever med. Og han er jo veldig krevende, sånn som du skildrer han. Ja. Og det ville jo vært rart hvis du hele tiden liksom hadde de samme gode følelsene. Mm. Og noe av det som jeg tenker er vanskelig, og som du også skriver, og det vil jeg gjerne be deg lese litt om, det er det som står på side 111, som da ender opp med spørsmålet «Hvorfor elsker du meg ikke?» Altså dette med den ikke gjengjelte kjærlighet. Ja. Vi leser hele siden. Ja, les den siden, for den synes jeg er sterk. Ja. Begynner med å Olegu kom til psykologen for å snakke om sinnemestring. Det var en velmeinende å bli psykolog. Hun var så smilende at jeg knapt har sett maken, og jeg tenkte, det er en impuls. Det er en impuls å forsvare seg. Det er rasjonelt, det går an å si det. Men jeg klarte det ikke. Selvsagt er det en stor kamp å overvinne impulsene sine. Hvis jeg ikke kan akseptere dette for meg selv, vil jeg aldri klare å akseptere det for deg. Men jeg klarte ikke å si fram sinnet mitt. Jeg sa fram fortvilinga i stedet. Han har hatt en kraftig regresjon. Ingen trodde på oss. Psykologen var forferret. Hun forstod ingenting av livssituasjonen min, og hun sa det helt tydelig. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Dette er tøffe erfaringer. Jeg var nøgd med det for en stund. At hun var maktesløs fikk meg til å føle meg sterk. Det fikk meg til å føle at jeg forstod noe som hun ikke hadde innsikt i. Og jeg vokste i mine egne øyne. Men meistringskjensler ble knekt hver gang jeg ikke klarte det likevel. Hver gang jeg ikke klarte å møte slaget i ansiktet med vennlig ro. Men i stedet heiv meg mot veggen med hovedet først og brølte ut alle mine såra kjensler. Hvorfor elsker du meg ikke? Ja, det er jo voldsomme greier. Ja, det er det. Men jeg må bare unnskylde at jeg ler. Det er ikke noe å le, men det er nok litt sånn at jeg har skrevet dette og fått en stor avstand til det, sant? Altså, det hjelper mye å skrive. Det er terapeutisk. Det er veldig mange mange forfattere som ikke vil gå med på at skriving er terapeutisk. Men selvfølgelig er det det, ja. Men altså, det er jo en veldig flott scene hvor dere kjører bil.
Og han sitter i baksetet og synger. Ja. Og så sier han, jeg elsker deg. Mm. Og så blir du liksom veldig overrasket over det. Så skrur du ned lyden på musikken, og så snur du deg, og så sier du tilbake til han, jeg elsker deg også. Mm. Og så skjønner du plutselig at det var vel en tekst i sangen. Mm. Ja, ikke i den sangen som var på radioen der og da, men at han hermer en sang som han har hørt. Ja, ja. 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 Og det er jo noe som også er en sånn dobbelthet i, ikke sant? Fordi at mange med autisme, de lærer seg enkelte fraser, ikke sant? Altså, og så kan en ikke vite da om de mener å si noe til deg, eller om de bare hermer noe som var godt å si, eller lå godt i munnen, eller hadde en fin klang, ikke sant? Men jeg tenker jo, altså, for vi har flere episoder som jeg ikke skriver om i boka, men som, altså, for eksempel så var det en gang jeg hadde vært ute med Daniel, og han hadde puttet masse pinner og steiner i munnen, og jeg hadde mistet tålmodigheten og kjeftet på han, og når vi kjørte i bilen hjem igjen, så sang han med en sang av de musikalske dvergene, «Jeg gjør så godt jeg kan». Ja. Og det er... Ja. Og da tenker jeg at selvfølgelig skal jeg tolke at det mener han å fortelle meg. Altså, noe annet vil jo være direkte ufølsomt. Ja. Og da må jeg jo også få lov til å tolke at når han synger at han elsker, at han elsker meg, så må jeg få lov å ta det til meg og tro på det. Men selvfølgelig, sant, vi vet jo ikke. Det er jo nettopp det der, når en ikke får en normal kommunikasjon med et barn, så er det krevende som forelder. Det er det, altså. Det er det. Ja. Og i enkelte barn uttrykker seg jo aldri, sant? Altså, at en får ikke noe tegn, en får ikke noe respons tilbake igjen. Og det er vanskelig å leve med. Og det tror jeg for mange er minst like vanskelig å leve med som det praktiske omsorgen. Det å ikke bli møtt på kjærligheten sin. Ja. Du kan jo ikke helt sammenligne det med et kjæresteforhold der den ene gir mer enn den andre. Men da må en jo gå, sant? Hvis en ikke blir elsket i et kjærlighetsforhold. For kjærlighetsforholdet har jo en valgfrihet med seg, da. Mm. Men det å få barn, det er ikke noe frihet i det. Nei, det er ikke det, altså. Det er virkelig en skjebne. Ja, det er det. Jeg har lyst til at du skal lese en bit til, som jeg har merket ut for deg her. Og det handler om en nabo som reagerer på Daniel. Det er en nabo av meg i salen her i dag. Det er ikke jeg tenkte du kunne lese derfra også. Ja, da kan jeg ta det i din. Ja. Til ditt. Mm. Les den fortellingen der. Ja. det er ikke den naboen som er i salen her i dag. Altså bare for du har naboen? Ja, for jeg... Ja, nei, det er en annen nabo da. Så det er sagt. Men som jeg også sier, at den naboen, den gjeldende naboen, jeg har snakket med den gjeldende naboen, og vi er venner og vel forlikte. Ja, naboen tok det opp med oss en gang, at han sov så lett, at han ofte vakna av lydene dine, og ikke fikk sove igjen. Du hadde vært vaken den natta også. Du hadde åpnet vindauget, du hadde lirka beina ut i den smale åpningen, og sa til karmen, og laget høye lyder samstundet som du klasket på glasruta med handflatene. Dette visste jeg naturligvis, selv om jeg ikke hadde hørt deg med det samme. Jeg lå med ørepropper etter avtale med faren din, men han hadde sovet så tungt at han ikke hadde vaknet. Da jeg hørte deg, gikk jeg inn og lukket vindauget, fikk deg i seng igjen og la meg ved siden av deg. Videre utover morgenkvisten laget du høye lyder med ujevne mellomrom og klasket i veggen. Naboen sa flere ganger at han syntes det var fælt å ta dette opp, og at han ikke ville legge stein til byrda. Men han sa også,
da jeg fortalte at nattevakingen gjorde at vi strever med å få det til å gå rundt med jobb og ansvar hjemme. At ja, det en hel jobb å være mor. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å tolke disse utsegnene, men det var for sent. Jeg hadde alt tolket dem. Han fordømte meg. Jeg var en dårlig mor. Jeg burde slutte i jobben. Jeg la til rikelig med frustrasjoner og fordømminger fra hans side. Jeg så for meg hvordan frustrasjonene og fordømmingene bredde seg videre i vennekretsen og i nabolaget og i butikken og i barnehagen og på SFO-en og på skolen og på legekontoret. Ikke lag deg historier om noe du ikke kan vite, formante jeg meg selv, men helt likevel fram med en hel gåtur mot løvstakken. Sånn tenker han nok. Det og det betyr det han sier. Det og det tenker hele nabolaget. Ja. Ja. Mm. Altså denne kommentaren hans, det en hel jobb å være mor. Mm. En nærliggende tolkning var jo at det godt ment da. Ja, ikke sant? Ja. At han vil uttrykke empati. Mm. At han forsøker å sette seg inn i din situasjon. Ja. Men du opplever dette som en fordømming, og samtidig så har du en indre diskusjon gående med deg selv. Det behøver ikke være sånn, det sier i hodet ditt. Ja. Mens magen sier nei. Ja. Alle ser på meg, og alle peker ned. Ja. Si litt mer om den opplevelsen. Mm. Ja, for jeg tenker jo at det veldig mye i boka som, som viser frem hvor krevende Olaug er å forholde seg til. Mm. Altså, og jeg tenker jo at veldig mange av situasjonene der hun anklager andre for å fordømme henne, der er det hun som projiserer sitt eget elendige selvbilde over på de andre. Og så er det jo særlig det der med at det en hel jobb å være mor, fordi at mye i boka handler jo også om det der å gi fra seg omsorgen, sant? Mm. Og måtte offre sitt eget, offre sin egen jobb, for å, altså for å være omsorgsperson. Og hva rett, hva moralsk rett, hva altså alt henger sammen, sant? Og så særlig det der med å være mor, og at det skal være en jobb, det er veldig viktig i boka. Og senere i boka så er det en sekvens med å brette klær der det også blir, der Olaug reflekterer rundt om det er en jobb, ikke sant? Og trekke inn det å være kunstner og hva slags jobb er det, og så videre. Så det der refleksjonene rundt hvor mye den morsrollen og omsorgsrollen skal kreve er viktige. Men også det der, den der følelsen av at alle andre ja, synes at vi er en forferdelig familie, og at vi er dårlige, og at vi, liksom, at vi får ikke noen ting til, som er veldig sterk og påtrengende. Og jeg tenker jo også at, ja, og, altså, for det der med en blir jo mer glad i de barna som er annerledes, at det også er jo opplagt at det er godt meint. Det er jo godt meint. Men der også er det liksom den første nærliggende tolkingen er, åh, de vil ta meg, de vil ta meg, sant? Altså, ja. Du går med en indre anklage, og alt som gir næring til den, det blir forsterket. Ja. Det er jo ikke noe ordentlig. Nei, det er ikke det, altså. Det er jo ikke det. Det som slår meg gjennom hele denne boka, det er jo dette, denne løvinnen, da, som du fremstår som. Og det går jo igjen her. Vi ga oss ikke. Stå i det, står det en sted. Ja. Er det det som er på en måte summen av dine erfaringer? Du må stå i det, du må kjempe. Ja, det er jo på en måte redningen også. Ja. Den eneste løsningen, den eneste redningen er å klare å stå i det. Men en annen konklusjon er jo at det går ikke uten at noen utenfor kommer og hjelper til. Men i det der å bestemme seg for å stå i det, eller å skjønne at det å stå i det er det eneste mulige løsningen, det ligger jo en aksept for situasjonen i det. Sånn er det, sånn blir det, sant? Vi må stå i det. Men det også er, det er ikke alle som kommer dit. Det er ikke alle som klarer det. Og det også er en tung erkjennelse. Sant? For det at det selv om en sånn ressurssterk familie som oss, som ikke bare klarer å stå i det, men som også
jeg tenker jo at det at jeg faktisk våger å vise frem alle disse sårbarhetene og dårlige sidene, at det har jo vist seg å være en styrke. At det har jo vist seg å være det som faktisk løfter meg ut av hele fortvilelsen, og løfter meg ut av mørket. Og vi skulle jo, hvis jeg kan få lov å komme inn på noe nådefullt i det da, jeg tenker jo at det er der nåden ligger, i å akseptere sin egen svakhet. Og jeg har jo forlatt kristendommen, selv om jeg er vokst opp i en kristen familie. Men jeg er vel kulturelt kristen da, på en måte, for at jeg har jo med meg veldig mange av begreper og læresetninger og rettesnorer da. Og for meg har nåde vært veldig viktig. Men det, og særlig i den situasjonen her. Men jeg tror at det er ikke viktig for meg at det skal være Jesus som gir meg den nåden. Det viktige for meg er at jeg selv, ja, gir meg litt slekk. Det er kanskje en veldig dårlig måte å, det er dårlig måte å beskrive nåde på, å få lov å gi seg selv litt slekk, men gir det mening? Ja, det sier nok mange her som har mye gjenkjennelse. Jeg tenker, du har vel fått reaksjoner på denne boka fra folk som har tilsvarende erfaringer? Mm. Ja, i veldig høy grad. Jeg har fått enormt mange tilbakemeldinger. Nå har boka kommet ut i Sverige, og jeg har begynt å få svenske meldinger også, så nå er det er sterkt, altså, det er sterkt. Og det er noen av tilbakemeldingene er skrevet fra en sånn mørke og fortvilelse at det er helt hjerteskjærende, altså. Og i de tilfellene så skulle jeg jo ønske at jeg hadde mer å gi. Men så er jeg jo dessverre bare et menneske, så jeg klarer ikke å forvalte alle de historiene som jeg får. Jeg klarer ikke å møte alle, jeg klarer ikke å gi tilbake til alle. Men det er sterkt, altså. Og det forteller jo noe om omfanget av fortvilelse blant familier som har så store utfordringer. Ja. Men du må ikke si at du bare er et menneske. Det er det beste du kan være. Ja. Ja da. Ja. Og så tenker jeg at dette med nåde, det er jo et begrep som du ikke henter fra ingen steder. Det er jo, hvis du skal si, er det ett ord som treffer innertieren i kristendommen, så er det vel nåde. At dette er ikke noe vi har fortjent. Dette er noe som er en gave, og den blir gitt til alle uten å stille krav. Og du kan få ta imot den, men du kan ikke fortjene den. Du kan ikke gjøre noe for å oppnå den, men du kan hvile i den. Det er jo mye god terapi i en sånn. Altså, jeg mener virkelig at de kristne nådeforståelsene er en fantastisk hjelp til å kunne leve med ting sånn som de er. Ja. Sa biskopen. Ja, men jeg er veldig glad og takknemlig for å høre det. Jeg følte veldig på at jeg måtte ha en bekreftelse på at jeg forstod nåde rett. Så jeg var glad at jeg fikk det. Ja, du er jo datter av en kateket. Ja, det er jeg. Så dette er du vokst opp i. Du er vel sausa inn i kristendom, du da? Ja, jeg er jo det. Jeg gikk på barnemøte, og jeg gikk på, og vi ble sendt på sånne kristne leirsteder fra vi var ganske små. Og jeg har vært med pappa når han har holdt andakt rundt omkring i bygdene rundt Førde, og så jeg har hørt mange andakter. Jeg var med på konfirmantleir fra lenge før jeg var konfirmant. Og vi gikk i kirka ofte og hadde barnebibel i flere forskjellige utgaver. Jeg likte best en sånn tegnet bibel med tegning av Samson som sto og holdt oppe murene sånn på. Jeg tror jeg har mange ganger har jeg erfart at min bibelkunnskap er ganske mye større enn veldig mange andre på min alder.
Og det jo en stor rikdom å ha med seg. Men nå du, nå kaller du deg ikke kristen lenger, men kulturkristen. Nei, ja, altså, men det begynner vel å lande i det at jeg vel en slags kulturkristen i og med at jeg bærer så mye med meg, sant? Altså av det. Og forholde meg aktivt til det. Jeg skrev nylig en tekst i, bare for et par veker siden, så skrev jeg en tekst om Martha og Maria i Klassekampen. For jeg skriver fastspalte i Klassekampen. Så greide jeg ut om hvorfor jeg synes at Jesus behandlet Martha urettferdig. Og vet du hva? Jeg har aldri fått så mye respons på en tekst i Klassekampen noen gang tidligere. Så det var mange som var opptatt av det. Klassekampen er jo den avisen som neste etter Vårt Land og Dagen skriver mest om religion og kristendom. Ja, ikke sant? Og skriver med høy grad av saklighet. Ja. Mm. Så, ja. Så denne avisen er ikke så ille som den høres ut som. Nei, nei. Nei, men jeg synes jo at altså for meg er det jo en rikdom, og en sånn historie som Martha og Maria, den kan du jo virkelig få masse ut av, selv om teksten så liten i Bibelen. Ja. Ja. Det jo helt at en god del av disse tekstene i Bibelen, fortellingen om Martha og Maria, fortellingen om den barmhjertige samaritan, som jo er, ja, og om den bortkomne sønnen. Altså, de to, jeg vil si, er noe for seg selv. Den bortkomne sønnen og den barmhjertige samaritan, og det henger jo veldig godt sammen. Ja. Som er, det finnes ingen fortellinger som har vært så formende på vår kultur som de to. Og de er helt fantastiske, de er ganske korte. Mm. Og det er nesten, hvis du leser, så er det veldig få adjektiver der. Det er bare en fortelling, altså. Ja. Som i seg selv er så sterk at den setter dype spor. Mm. Ja, det er rett og slett gode eksempel. Så det å lese gode bibeltekster kan jo gi deg tro på at en tekst kan skape noe. Mm. Ja. For det har de gjort. Men jeg vil jo si at det er håp for deg da, Olav, fordi at du skriver jo her i denne boka, som jeg også har lest i dag faktisk, Nesten frelst av Sigvart Dagsland. Ja. Som du skrev for 10 år siden. Ja, det er 10 år siden, faktisk, altså. Ja. Som jo er en veldig, han har sagt, søt bok om, om ei unge jentes fascinasjon for Sigvart Dagsland. Og din kamp med Sigvart. Ja. For du synes jo at han gjør liksom kristendommen alt for lause, og alt for omgjengelig, og alt for trivelig, og han sliper vekk alle kanter, og det er jo bare subjektivt, og det er jo en sånn hjertereligion og sånt. Så du skriver jo et sted her at, skal vi se, vi må bare få det rett. Dere diskuterer Gud, da. Og så sier du at han har kommet med noen argumenter, og det handler om å tro på Bibelen. Jeg må ærlig innrømme at jeg synes det er litt vanskelig å godta dette, i alle fall hvis jeg skal tro at Gud er allmektig. Men du tror jo ikke på Gud, sier Sigvart. Nei, men tenk om jeg begynner å tro på han igjen. Da måtte han være allmektig og fast. Altså, skal det være, så skal det være, ikke sant? Ikke noe kristendom light. Nei, det var ikke. Men du har jo sunket så dypt at du har blitt taler på borgerlig konfirmasjon. Mm. Det står jo også her i boka. Ja, da. Ja. Men det er håp, fordi at når du skal holde denne talen i borgerlig konfirmasjon, så føder du deg ille til mote, og så ber du til Gud om hjelp. Ja. Og da kviknet bare jeg til. Ja, ja. Ja, det er fantastisk. Ja. Så den er jo ikke, denne troen din er liksom ikke helt nederst i arkivet da. Nei da, på ingen måte, og slett ikke. Og det der, altså, nei da, det er jo nærliggende, sant? Altså, det er sånn, altså det der å be var jo noe som, det gjorde jo jeg lenge. Det gjorde, altså, det lærte vi oss. Vi lærte oss å be. Ja. Da var jo det en nærliggende måte å løfte seg selv, da, som jeg da vil si at jeg synes jo at det er, det tenker jeg at det er, sant? Altså, men, ja, nei, det var jo nærliggende, og jeg synes jo selv at det var, jeg var ikke redd for å skrive det i den boka, for jeg tenker jo at
jeg trenger ikke å legge skjul på den oppdragelsen og den oppveksten jeg har hatt. Det har ikke vært, jeg synes ikke den har vært negativt formende. Jeg synes det har vært bra. Jeg synes at jeg også ble respektert og tatt imot når jeg bestemte meg for å forlate det. Men i mange år etter at jeg meldte meg ut av statskirka, som jeg jo gjorde delvis som et ungdomsopprør når jeg var 16 år, det kan jeg lett innrømme i dag. Eller lett fnisende innrømme i dag. Men i mange år etterpå så gikk jeg jo i kirka. Jeg likte godt å synge salmer. Jeg likte godt å sitte i kirkerommet og særlig de der påskesalmene om oppstandelse synes jeg jo var helt fantastisk å synge med på, for de var jo virkelig oppløftende. Men det å si, og synsvedkjenninga, den var jeg opptatt av at den var viktig for meg å si, og kunne si fram. Og det ja, jeg vet ikke om jeg klarer å sitere den her og nå, men det kan godt, altså, jeg tror i boka, så, for jeg har intervjuet Bjørn Eidsvåg i boka også, og at han sier at det er en god mentalhygienisk øvelse å innrømme sine synder. Mens trosvedkjenninga, den kunne jeg liksom ikke lenger da si fram, for det ble mer en sånn, det ble en falsk erklæring for meg da. Ja. Så både bønn og nådebegrepet er liksom først og fremst en type sånn selvterapi da. Uff, det hørte så smått ut. Nei, men altså, ja. Det er jo på en måte å løfte deg opp, ikke sant? Og du kjenner at det er godt å hvile noen. Mm. Men det kan jo hende at det er noen realiteter bak dette. Ja. Men hva var det som gjorde at du oppga alt dette her da? Altså, jeg tenker jo at det er sammensatt, fordi på den ene siden så er det jo sånn som jeg skriver om i boka om Sigvart, at det handler jo altså for eksempel om syn på homofile og syn på abort og altså flere sånne kontroversielle saker da, som det er vanskelig å finne seg i, nettopp det der allmektige og det hare, sant? Altså og så også at etter hvert som jeg blir eldre og utvikler meg og leser og tenker og kjører videre, at jeg lander vel mer i en sånn i en humanisme enn i en kristendom. Og at det å ha, altså jeg tenker at det å ha Jesus som forbilde er noe annet enn å ha han som frelser. Ja, ja. Det er det. Ja. Men den der Men også frelsesbegrepet er jo sånn at jeg kan tenke at forløsning høres slappt ut i forhold til frelse, men altså hvis du kommer frem til en erkjennelse, sant, og føler at og føler et løft gjennom en erkjennelse eller en aksept som i den boka, ikke sant, at det ligger jo i, det er jo en slags frelse i tungtidstale i det å erkjenne og liksom å lande i en aksept av situasjonen. Eller forløsning da, kan en si. Men frelse, jeg tenker nok at frelse er nok større og voldsommere enn forløsning da. Men jeg blir redd når du spør sånn, for jeg blir så redd at du skal liksom komme frem til at å ta meg liksom, du er nok egentlig kristen, altså du tror nok egentlig at det er så fattig. Fordi at og det er jo noe sånn der, altså det å grave i disse tingene her er jo ikke, det gjør jo ikke det hver dag. Det gjør jo ikke det hver dag. Men ja. Men boka, de slutter jo med at han synger, han Daniel da. Ja. Ja. Og dere synger vel begge to? Du kan lese det der fra nederst på side 150 og ut, og dette er da slutten. Ja. Så klatrer du over vasken, over på vasken, balanserer rundt kanten på servanten, sier englene fanns. Men det er utydelig, så jeg ser oppfordrende på deg og spør hva du sa. Trodde englene fanns bare i himmelen, sier du. Og jeg begynner straks å synge. Jeg trodde englene fanns bare i himmelen. Du svarer,
bare, bare i himmelen. Jag trodde Daniel fanns bara, bara i himmelen. Du ler och klättrar ned från vasken, går bort till spegeln och dansar till min enkla sång, stirrar dig själv in i öga, smiler till dig själv. Men det var innan jag mötte dig. Nu har jag en ängel här hos mig, synger jag, och du snur dig till mig och smiler, hoppar runt på badegolvet. Ja, det är fint. Ja, tack. Englene är ju i kristen sammanhang budbärare då. De kommer från Gud för att de vill fortälla oss något. Har du någon gång tänkt att det var något Daniel skulle fortälla dig? Ja, det har jag nog tänkt många gånger, och någon gånger på en sån skyldtyngande måte, att han var en slags straff för något jag hade gjort fel. Men jag har ju också tänkt och erkänt att det att få en som Daniel i livet mitt har ju förändrat mig. Jag har blivit vuxen. Och det är nog kanske nästan en lite för enkel måte att säga det på, för att vuxen har det väl kanske blivit uansett, men han har ju ändrat hela min måte att förhålla mig till världen och till livet på, och hur jag ser på mig själv och vad min roll i världen ska vara, och hur jag tänker runt det att hjälpa sårbara och svaga individ. Da er vi tilbake til dette kallet. Ja, ja da. Ja. Det har jo blitt et kall for deg, dette her. Ja, ja, det har jo det. Det har jo det. Og jeg føler jo at det er forpliktelse og forvalte den talerstolen jeg har og har fått. Jeg føler ikke at jeg har lov til å slippe tak i min rolle som en som kjemper for de svake. Jeg kan ikke, altså hvis det nå skulle skje et eller annet at kommunen trenerer prosessen med den nye Tveiterå skole, så kan ikke jeg ligge på latsida, sant? Altså, da er jeg nødt ut på barrikadene. Og jeg føler virkelig sterkt at jeg har en forpliktelse til å si fra i forskjellige sammenhenger offentlig, for jeg har en stemme. Jeg får kronikkene mine på trykk når jeg sender dem til de største norske avisene. Ja, da skal jeg sende dem også, da skal jeg skrive dem og jeg skal sende dem. Så ja, så han har det jo også. Og så er det jo det der også, for jeg snakket jo litt om i sted at den vanlige fortellingen om å ha et funksjonshemmet barn, det er at det er en berikelse, og det er det jo. Det er jo det også. Men det kan jo ikke være den eneste måten å snakke om det på. Men det er jo klart at, altså, jeg kjenner jo at jeg har at jeg har vært heldig som har hatt djupe erfaringer da, at jeg har måttet gå skikkelig tungt inn i meg selv og hvem jeg er og hva jeg skal være, at jeg har at jeg har jo blitt gitt en anledning til å virkelig jobbe med hvem jeg er og hvem jeg skal være. Så ikke sikkert jeg hadde gjort det uansett. Ja. Men jeg tror ikke han er en engel fra Gud. Det tror jeg ikke. Nei. Nei, men det går jo an å tenke. Jeg vil vel tenke at alle mennesker vi møter har et eller annet å si oss. Og han hadde også noe å si deg. Ja. Og bak alt som er sant, så står også Gud da. Det tenker jeg. Ja. Men jeg sier jo ikke at du er en kristen. Nei da. jeg blir helt livredd. Jeg bare tenker at den som ber til Gud før han taler i en borgerlig konfirmasjon, ja, kan umulig avskrives. Men det
Jeg den bortkomne sauen, sant? Ja, ja. Jo, men den ble jo funnet da til slutt. Ja. Jeg skal ikke bli politiker, jeg skal bli prest. Nei, ja. Nå skal vi snart åpne opp salen her, men en ting vi snakket om her nede før vi gikk opp, og som du sa at det vil du gjerne også si noe om her. Det, du nevnte jo stikkord her i sted, noe av det som gjorde det vanskelig for deg i forhold til kirken, det var dette med, du nevnte homofili, og du nevnte abort. Mm. Og dette med abort er jo spesielt sensitivt da, i forhold til barn som annerledes. Nå er det jo sånn med autisme at det kan man ikke diagnostisere på fosterstadiet, og det er jo krevende nok etterpå, men i hvert fall ikke på fosterstadiet. Men det finnes jo mange andre avvik som man kan diagnostisere. Ja. Og hva tenker du om det vi gjerne kaller for selektiv abort? Dette at man aborterer da på visse diagnoser, rett og slett. Da. Nei, jeg synes jo at det er veldig krevende. Mm. Jeg synes det er et opplagt dilemma. Mm. Det er et ekte dilemma. Mm. Det er ikke... Og jeg sa at jeg gjerne snakket om det, fordi at jeg mener at det er viktig å si noe tydelig og uvagt om det da, selv om det er tvetydig det jeg kommer til å si. For at ja, jeg mener at selvbestemt abort er den eneste måten å løse problemet abort på da. Jeg mener at det er bare kvinner selv som kan bestemme. Men jeg mener også at i den siste debatten som vi hadde, den siste abortdebatten som Norge har hatt da, som handler da i utgangspunktet om den her paragraf 2c, Der det åpner for at kriterier hos, nei, at egenskaper hos fosteret skal bestemme om det skal være lov å ta senabort eller ikke. Jeg mener jo at det er et krevende, altså jeg mener at det er at en er nødt til å forstå at det har konsekvenser å ha en sånn paragraf. Jeg fortalte jo deg i sted, og det forteller jeg jo gjerne igjen. Altså, like etter alle demonstrasjonene og alt som og Handmaid's Tale på Slottsplassen, så var jeg hos frisøren, og så, sånn som det ofte er hos frisøren, så satt jeg jo der og småpratet og fortalte litt om mitt liv, og fortalte da at jeg hadde et barn med autisme. Så fortalte jeg litt om både godt og vondt i den forbindelse. Og så sa frisøren, ja, det er jo derfor vi har lov til å ta abort på sånne. Og det er... Ja. Helt forferdelig. Det er jo helt forferdelig. Og da har ikke det noe å si om en kan eller ikke kan finne ut om et foster har autisme eller ikke. Det for det handler jo om noe annet. Det handler om noe større. Det handler om at hvem som helst føler at et avvik kan en snakke om, altså et menneske med et avvik, da kan abort være et naturlig samtaleemne. Og det er slagsida til abortkampen. Det er det. Og jeg mener jo at når en argumenterer for selvbestemt abort og inkludert selvbestemt abort når det er, altså selvbestemt selektiv abort, da er en nødt til å finne måter å snakke om det på, hvis det er mulig da, hvis det er mulig. Altså finne måter å snakke om det på som gjør at ikke store grupper føler seg rammet og stigmatisert. For jeg har ikke lyst til å måtte argumentere for mitt barns rett til å leve. Og hvis vi kommer dit som følge av en for stor åpning da, for selektiv abort, da har vi tapt mye som samfunn. Ja. Og jeg tror jo at det å være å tenke at det er selvbestemt abort, for da er det kvinner selv som bestemmer, er jeg i stand til dette? Kan jeg klare dette? Kan jeg møte dette? Og det er noe annet enn at samfunnet sier, vi ser helst at du ikke tar imot dette barnet med avvik. Det er to ganske forskjellige ting. Og en må finne en måte å lage de reglene på, sånn at ikke samfunnet sier, vi ser helst at du ikke tar imot dette barnet. For det er, ja.
Men det vil nok allikevel bli formidlet til mange, selv om samfunnet nok ikke mener å si akkurat det. Så er det klart at den forventningen kan jo fort komme at dette problemet kan du jo enkelt løse, ikke sant? Det er jo en innebygd dynamikk. Ja, det er det. Det er det, altså. Og det er mange veldig helt forferdelige historier som blir fortalt da. Fra personer som har følt seg presset til mot abort på grunn av et foster med avvik. Men så også det motsatte, sant? Altså det er jo, og da tenker jeg jo at akkurat i de situasjonene, de kvinnene som er gravide og i en sårbar situasjon, det er litt sånn som Oleg i denne boka, det vil tolke alltid i verste mening. Så, ja. Og nettopp av den grunn også, så må en jo faktisk ha formuleringer og måter å snakke om det på som ikke er som ikke er drepende for noen da. Ja. Men hvis flere hadde lest paragraf 1 i abortloven, så hadde det mye vært annerledes. For der står det jo i paragraf 1 at dette er et stort etisk dilemma. Og abort skal i prinsippet unngås. Ja. Ikke sant? Så altså, abortloven begynner jo først med å reise type vern da, for fosteret før disse rettsbestemmelsene kommer. Fint. Da åpner vi for salen, og vi har en på alle måter løs mikrofon her. Jeg synes det er fantastisk at dere har stått så lenge og hørt oppmerksomt. Det er jo... Du har jo mye vesentlig å si. Ja, takk. Det har du virkelig. Det tror jeg du har hørt før. Mm. Ja. Hvis noen vil gi et tegn, så får de en mikrofon. Kan de spørre om hva de vil, eller de kan kommentere eller protestere for den saks skyld? Mm. Hvis jeg roer like ved siden. Torfinn. Du hører, ok. Roar like bak deg har vinket med hånden. Ja, jeg heter Roar Strømme. Vi helste på hverandre tidligere. Tusen takk for boka. Teaterstykke også. Merker dette her skrevet både med blod og blekk. Jeg blir nysgjerrig på dette her, så du sier altså, hva som får det til hva som blir drivkraft der i på en måte når du ikke får tilbake noe. Det er dette som er så spesielt. Jeg har jo en sånn med Dan som sier til meg at jeg er den beste faren han noen gang har hatt. Han har hatt bare en dag, men for å høre det, du er den beste faren du har hatt noensinne. Og det blir noe helt annet enn da å gi og gi og gi og gi og gi, og så lurer du på, elsker dette barnet meg? Altså den setningen, hvorfor elsker du meg ikke? Det er det såreste i hele boka, synes jeg. Hva er det som får deg til å make you tick? Hva er drivkraft her? Nei, altså jeg tenker nok at gjennom boka så er det jo nettopp den aksepten som jeg snakket om, altså aksepten av situasjonen blir jo en måte å falle til ro i situasjonen på. Men så er det jo også flere, altså begge, den scenen som jeg las der med englene, det viser jo en type kontakt som vi likevel har. Og jeg tror nok at det er viktig for å klare å akseptere å være i situasjonen. Det er jo nettopp det, altså at vi har jo en type kontakt, tross alt. Vi har det. Og jeg tror nok at altså for det finnes jo barn med funksjonshemming som ikke gir noe tegn, altså som ikke har noen måte å kommunisere på, og da tror jeg jo at den manglende responsen er den vedvarende manglende responsen kan være like tung som selve det praktiske omsorgsarbeidet. Men for meg så er nok en del av drivkraften at jeg faktisk har en kontakt, en form for kontakt. Og så er jo det at den kontakten ofte er gjennom sang. Apropos frelse og selvterapi, så er jo sangen også er jo en måte å løfte på. Så det er veldig lystbetont å ha å synge sammen med Daniel. Har et sånt klipp der vi synger barnetro. Vi hadde hørt til himmelen den er en egen bro. Så jeg er ikke fremmed for å ta i bruk den tradisjonen. Altså. Det er veldig vakkert når Daniel synger
at barnetro til himmelen, den en egen bro. Det veldig, synes det ligger mye symbolverdi i det. Til med en gyllen bro. En gyllen bro det jo, ja. Ja, ja. Nei, han sang feil, altså. Uff, nei, nei, men det går ja. Ja, andre som har lyst til å si noe, vær så god der oppe. Det litt vanskelig å... Du må holde den nærmere munnen. Sånn. Det litt vanskelig å høre dere to snakke om abort, og så skal vi sitte der og ikke si noen ting. Mm. Det, men nå sier jeg litt om det, og det jeg spør om, det hvor pappaen henne? Mm. Hvorfor det sånn at kvinner sier jeg vil bestemme over min egen kropp, når det to stykker som har lavet dette lille frøet som skal bli til et barn? Mm. Det skjønner ikke jeg. Jeg synes det veldig nedlatende overfor pappaen. Mm. Og det andre, det det, da vet ikke jeg riktig hvordan ditt private forhold til din mann altså. Mm. Men du nevner jo nesten ikke pappaen. Mm. I boka, tenker du, eller nå? Jeg har ikke lest boken. Nei. Men det kan jeg godt fortelle, at jeg har en ekte mann som stiller opp på alle slags vis, og vi har et godt forhold. Men når det gjelder abortspørsmålet, så jo ikke jeg direkte uenig i at menn skal få lov å ha noe å si, og jeg skjønner jo at det smertefullt for menn hvis en kvinne bestemmer seg for å ta abort uten å involvere han. Men jeg mener likevel at det fordi det kvinner sin kropp, og kvinner som må bære fram et foster, så det kvinner som må ha det, altså, som må være den som får lov å bestemme det. Det mener jeg. Så der vi bare uenige. Ja. Vær så god. Hei. Hei. Jeg heter Kari Elster Moen, og jeg mamma til Torstein. Og det som jeg synes med boken din, Olav, takk for fin samtale her. Altså, det en utrolig sterk kjærlighetshistorie. Mm. Og det synes jeg litt sånn sterkt, for det samtidig som du trekker fram alt det vanskelige, så det kjærligheten din til Daniel som det som på en måte lyser ut av den boken for meg da, når jeg leser den. Og jeg takker deg igjen for boken. Jeg har gjort det før, men jeg tror det så viktig at du har skrevet boken, og at du har vært åpen. Mm. Og det å... Jeg ser at det har vært en terapi for deg, og det har vært viktig for veldig mange andre. Og jeg selv så opplever jeg det å få være åpen om min situasjon, altså alltid når jeg hilser på folk, så jeg har to barn, Stine og Torstein, og den eldste, han har en utviklingshemming. For det så stor del av livet mitt. Mm. Og det ikke fordi at jeg vil at folk skal synes synd på meg. Nei. Det bare fordi at det så stor del av livet mitt, at jeg ønsker å dele det, og ikke skjule det på en måte. Jeg tror for meg så har det gjort lettere å kanskje takle livets videreverdigheter da. Så jeg veldig glad for den boken du har gjort og den rollen du har fått i samfunnet, for det som du skriver at du i kraft av deg selv og ditt yrke, du får liksom spalteplass og politikere og kronprinsesser og alt mulig på banen, sant? Mens vi mødre som strever litt i dypet vi. Så takk for at du står på. Ja, takk selv. Jeg må jo få lov å si da at vi kjenner jo hverandre fra før. Og du har jo ikke vært så rent liten inspirasjon du heller. Så takk selv. Jeg har lyst til å ha med tillatelse. Ja. Jo, fordi at jeg heter Torfinn Wang, og er nabo da også med Kari, og jeg tenker litt på den, altså, den litterære litteraturen i dette her, fordi at sånn leste jeg boka som litteratur, at det jo mange fine fortellinger, og da tenkte jeg liksom, hvor viktig det, altså det, kraften som ligger i den litterære bearbeidingen i det da. Kan du si litt om det?
Ja. Og det jeg jo glad for at du sier, for at det, jeg tror jo selv at det har vært viktig. Og en ting som var viktig i den litterære bearbeidingen, det var å kutte, altså liksom klare å fokusere på ikke alle historiene som jeg hadde lyst til å fortelle, men å klare å finne en tråd og finne et narrativ som det gikk an å holde, altså for en leser å holde seg oppmerksomt igjennom. Og så er det jo en annen ting, den her litt poetiske bearbeidelsen av en del historier. For eksempel er det en tekst i boka som jeg selv er veldig glad i, der jeg skriver om at Daniel klatrer opp på en stein og sier «Dette er gjøkesteinen». Og det har skjedd i virkeligheten. Og så beskriver jeg videre i teksten da hvordan jeg prøver å klatre opp og være sammen med han på gjøkesteinen, men ikke får kontakt og bare må klatre ned igjen. Og jeg synes at den... Det, da har jeg bearbeidet det med å begynne å skrive om barnet og mamma. Altså at i løpet av teksten så skifter jeg fra jeg og du til barnet og mamma for å liksom virkelig illustrere avstanden som oppstår. Og så er det jo selvfølgelig sånn at når han i virkeligheten kaller en stein for gjøkestein, så har jo ikke han noe da forstår jo ikke han omfanget av ordet gjøk, men for meg så ligger det jo masse i ordet gjøk. Idiot, ikke sant? Og også det at gjøken legger egg i fremmede reir, og når ungen kommer ut så dytter han alle de andre ut og tar liksom hele plassen. Så det er jo en type, altså det å velge den episoden er jo et helt klart litterært valg. Altså velge den framfor andre episoder som har skjedd i virkeligheten. Og så er det har det vært viktig å sette opp teksten sånn at det går, at det blir pustepauser inn i alt det, alle de liksom tunge beskrivelsene. Og en tekst som mange pleier å sitere, som handler om å sette fram blomster på bordet og sitte og se hvordan lyset faller på blomstene og huske å rydde vekk blomstene før Daniel kommer hjem for å ringe til gifttelefonen hvis han begynner å spise på det. Da. Og det er en sånn veldig kort tekst. Og den skrev jeg fordi at jeg trengte noen små tekster til å lage litt luft mellom de tunge, veldig, veldig tunge partiene. Så det er jo et sånt helt rent litterært valg å bryte det opp. Samtidig som, ja... Men dette tror jeg kunne snakke om i sikkert 2 timer, alle de. men jeg tenker jo at det var viktig. Det var viktig at det var en bok som holder litterært. Så, ja. Mm. Ja. Skal vi se. Nå tror jeg vi tar... Nå er det 2 stykker som har bedt om ordet. Dere skal få ordet begge to. Og så tror jeg vi setter strek der. Ja, takk for en flott samtale. Jeg synes det var veldig spennende måten biskopen spurte deg på, og måten du formidler dine svar. Jeg har ikke lest boka, men jeg får jo lyst til å lese den. Men, og jeg kjenner meg igjen i veldig mye av det som blir formidlet i forhold til andre ting. Da, ja. For det er jo det vi kan gjøre når vi leser, at vi kan eksemplifisere det. For meg ble det litt sånn, trist at vi skulle bringe inn abortspørsmålet. Jeg synes det var så flott det som var uten akkurat den biten. Da. For i abortspørsmålet så er det for meg så mange ting som ikke blir snakket om. Jeg hører til de som har hatt flere ufrivillige aborter, og jeg har tatt abort på medisinsk grunnlag, og hva det har gjort med meg som menneske. Men så hadde jeg lyst til å si en ting til, og det var til dette at du han sier at du ba til Gud om hjelp til å holde den talen. Og hvorfor det? Og da må jeg bare si noe om min enkle gudstro. Selv om her er både biskoper og prester og litt av hvert i salen, så er jeg så frimodig og så sier at jeg tror alle mennesker skapt i Guds bilde. Gud og Jesus har ikke forlatt deg. Det er du som kan ta imot det som var skapt. Ja. Så enkelt er det. Ja, men det tar jeg tar med meg. Det er fint. Takk. Tusen takk. Så var det der foran. Ja. Mitt navn er Kristine Bæk Sørensen. Og tusen takk for ærligheten. Jeg må si at jeg har genkenning på utrolig mye i det du sa. Som mor til et barn. Ja,
og som har flere diagnoser og i den retning, som du fortæller om. Og jeg likte veldig godt, undskyld Halvor Nordhøg, da du tog biskopen vår lidt i skole og parkerte ham på, det, at det ikke er Daniel, som er slem. Mm. Det er nemlig helt rigtigt. Yeah. Jeg har mange gange måtte tage tak i det og sige til folk, som heller ikke forstod min og min mands reaktioner, at hør nu her, det er ikke vort barn, som er et vanskeligt barn. Det er vort barn, som har særdeles vanskelige diagnoser. Mm. Og hvis ikke dere skjønner det, så kan dere lige så godt stoppe og tænke, at dere gør noget fornuftigt her. Jeg tænker, at det du fik frem her, det er jo netop mangfoldet i vort samfund. På hvilken måde giver vi plads? Og der tror jeg, at disse, at vore barn netop er talerør for, at vi får større accept for dette mangfoldet, uanset på hvilket grundlag det er. Ja. Tusind tak skal du have. Ja, tusind tak. Ja. Da sier vi takk til deg, Olav Nilsen, og så er det da sånn at du vil signere bøker nede i bokhandelen etterpå, så de som vil, og jeg kan da si at dette er på alle vis en lesverdig bok som gjør inntrykk. Takk for at vi fikk samtale med deg, og så begynner vi vel antageligvis igjen til høsten med På troen løs, så bare følg med. Takk for i dag. Tusen takk for at jeg fikk komme. Tusen takk.